Hjertelig velkommen til modulen Universell utforming og inkluderende læringsmiljø. Men for mange lærere kunne vi kanskje, litt sånn på ironisk, kalt modulen for universell utfordring. For mange lærere ser på dette med universell utforming som en utfordring i hverdagen. Vi håper at denne modulen faktisk skal gjøre deg trygg på at du kan tilgjengeliggjøre innholdet ditt for alle. For det det faktisk denne modulen her handler om, det lik rett til utdanning for alle. Slik at du gjør dette her tilgjengelig for alle som trenger det i din klasse. Og som du ser på dette bildet, så det flere enn du kanskje skulle tro i utgangspunktet som trenger universell utforming. Og har man flere handicap, så blir det desto viktigere. Opps, nå gjorde jeg en grunnleggende feil. Jeg snakket om et bilde som om alle faktisk kunne se hva som skjer på skjermen. Jeg skal nå prøve å gi et bedre utgangspunkt for hvordan man skal gjøre dette, med noe vi kaller for integrert synstolkning. Og det noe vi egentlig kan gjøre i all type undervisning, og faktisk fortelle hva vi ser på bildet. Og her ser vi en tabell som viser at 180 000 i Norge blinde og svaksynte. Og 15 000 tegnspråkbrukere. Vi ser at 70 000 hørselshemmede. Og det kanskje de gruppene som de fleste tenker på som trenger universell utforming. Men også de ca. 430 000 nordmennene som har lese- og skrivevansker, de trenger også dette. Og jo eldre vi blir, så ser vi at 740 000 nordmenn over 67 år, og de trenger også dette. Og så det en gruppe som mange glemmer, de som har norsk som annetspråk, de har ofte et stort utbytte av å kunne bruke læringsinnhold som universelt utformet. En viktig side ved universell utforming kravene til IT-løsninger som elevene skal bruke. Disse verktøyene de skal være universelt utformet. Og det du som lærer produserer av læremidler eller læringsinnhold, det skal være tilgjengelig for alle elever, uavhengig av funksjonsnedsettelse. I Norge har vi en forskrift som regulerer dette, og har eksistert allerede i flere år. Denne modulen har vi valgt å dele inn i tre deler. I den første delen skal vi se på de formelle kravene som settes til læringsinnhold til det du lager av læringsinnhold du som lærer. Men det gjelder også eksternt innhold som du velger å trekke inn og bruke i egen undervisning. Men denne modulen skal også handle om to andre viktige faktorer i forhold til vellykket universell utforming i norske klasserom, nemlig lærerens pedagogiske inkluderende praksis og nyttig bruk av digitale verktøy. Pedagogisk bruk det handler om at læreren gjør bevisste faglige valg av digital aktivitet i sin undervisning. Og at læreren gjør gode pedagogiske valg i egen undervisning, det superviktig for å faktisk få universell utforming til å fungere i praksis. Digitale verktøy den siste delen av denne modulen. Her skal vi hjelpe lærere med å ta bevisste valg og ha kunnskap om riktig bruk av digitale verktøy. Det en rekke verktøy som kan gjøre skolehverdagen både enklere og bedre for den enkelte elev. Det har skjedd mye positivt knyttet til elever og lærers bruk av digitale verktøy de siste årene. Mye takket være ny teknologi og kunstig intelligens. Vi skal se på hvordan smart bruk av de riktige digitale verktøyene kan gjøre hverdagen enklere for den enkelte elev i din klasse. Modulen vår den består av to enkle oppgaver som bestått ikke bestått. Og til slutt så jo dette her en modul som har en eksamen som verdt halvparten av den endelige karakteren i dette kurset. I denne eksamensoppgaven som vurderes gradert karakter fra A til F, skal du skissere et undervisningsopplegg som du gjør tilgjengelig for alle gjennom universell utforming. Og du skal også lage en refleksjonsvideo på 8-10 minutter der du reflekterer over de valgene du har gjort i dette undervisningsopplegget.
Da ønsker jeg deg lykke til og håper du får en lærerik og fin modul om universell utforming.